alle sammen, og hjertelig velkommen til en klinkende ny video på min kanal. Klinkende ny video, ok. I hvert fall, i dag så har jeg bare på meg øynbryn, og jeg har klart å rive av meg alle vippe-extensionsene mine, fordi at jeg ble stresset, så jeg lå og nappet de ut hele tiden. I'm fucking sorry, I look like a boy, men det får dere bare leve med. Det får bare gå, altså, ja. I hvert fall, som dere ser på titelen av denne videoen, så skal det her være en fortsettelse i den serien jeg har påbegynt her på kanalen, som har slått kjempebra an hos dere alle sammen, og det setter jeg utrolig, utrolig stor pris på. Dette er en veldig stor og omfattende sak. Den er veldig lokal for meg i hvert fall. Nå vet ikke jeg hvor mange av dere som er på en måte fra Drammen, Svelvik, området rundt der da. Men den saken her tok i hvert fall sted på Fjell i Drammen. Saken jeg skal snakke om i dag er Therese-saken. Og siden dette er en veldig stor sak, så kan det hende jeg må ta den her i to deler. Så hvis du vil ha en del 2 til den saken her, så gir vi den en tommel opp sånn at jeg vet det. Jeg kommer rett og slett bare til å gå rett på sak sånn at vi på en måte får det her unnagjort. For det her kan bli en kjempelang video. Med tanke på at det er helt sykt mye informasjon. Så jeg tenker at vi egentlig bare kan sette i gang. 3. juli 1988 så forsvant en 9 år gammel jente ved navn Therese Johannessen fra Fjell i Drammen. Therese har aldri blitt funnet, så det gjør også den saken her til en av Norges mest etterforskede saker gjennom hele Norges historie. Den saken her forandret hele miljøet på Fjell. Og greia er at i 1988 så var det på en måte, ting var mye mer trygt, ting virket mye mer trygt, med tanke på at barn kunne leke ute på kvelden, sånne ting, uten foreldres tilsyn. Nå så får man gjerne beskjed om, du skal ikke være ute på kvelden etter det og det tidspunktet. Foreldre er mye mer inkludert i det når de er så små. Nå får man mer sånn beskjed om sånn der, hold deg unna biler, ikke snakke med fremmede, sånne type ting. Ting var på en måte litt annerledes i 1988 fremfor nå. Og det er kanskje akkurat sånne her type saker som endrer hele synet på sånne type ting. Hele 29 år etter hendelsen så kommer det fortsatt tips i saken, og noe som er egentlig veldig rart, men det er jo selvfølgelig hjelpsomt. Men det som er at hvis jeg ikke tar helt feil, så er vel den saken her blitt foreldre etter 20 år. De gjør ikke det med sånne her type saker lenger, men det vil basically si at saken blir på en måte lukket fra å være en cold case til å være en lukka case da. Ok, så jeg kan starte å beskrive litt sånn, fortelle om litt personer i på en måte nærområdet som har med saken å gjøre. Utover i videoen så kommer jeg til å nevne litt navn, og da er det greit at dere på en måte vet hvem det er snakk om. Så jeg forklarer litt sånn hvordan de er relatert og så videre da. Ok, så først så har vi Jorunn Larsen. Jorunn Larsen, hun bodde i samme blokk som familien til Therese. Hun var god venn av Inge-Lise, og Inge-Lise er da moren til Therese. Og da var det sånn, begge to hadde barn, så det var sånn, de var ofte ute sammen, og at barna deres lekte sammen, og så på en måte hang de litt sammen da, ikke sant? Therese bodde forresten sammen med moren sin og søsteren sin, Elena. Jorunn beskriver Therese som en ung, flott, slank kvinne med langt, nydelig, fint svart hår. Hun var veldig glad i å pynte seg, veldig sånn typisk jente-jente. Hun var litt genert, og hun snakket som oftest ikke med fremmede, så det var derfor dette var et enda større sjokk dersom hun skulle på en måte bli kidnappet da. Hun bare forsvant jo. For å beskrive litt sånn miljøet på Fjell, så var det ganske mange sånne sosialboliger. Det var mange alenemødre, flyktninger og så videre. Og det var også noen sånne leiligheter. Hvis du er for eksempel asylsøker, så kan du få kommunal bolig. Så på en måte kommunen skaffer deg et sted å bo, ikke sant? Ja. Og så har vi Helia Shams. Helia bodde i samme blokk som besteforeldrene til Therese. Helia beskriver Therese som en veldig sosial person, og hun var lett å komme i kontakt med. Therese gikk også tydeligvis veldig mye rundt og sang den der «Se min kjole»-sangen. Og ifølge Helia så var det liksom Therese sin sang da. Spesielt nå etter at hun forsvant. Ved blokka der hvor Therese bodde, så var det en sånn lekeplass med masse trær rundt. I enden av lekeplassen så lå det en sånn gangbro som gikk over til senteret, der hvor det lå en sånn kiosk. Det gikk en vei under broa, så broa gikk her, og så var det en gangvei under da. Den veien ble kalt Skumleveien, rett og slett fordi den lå på en måte mer skjermet fra alt mulig. Og nå som dere vet litt på en måte om stedene og personer og litt sånne type ting, så kan vi gå videre til hva som faktisk skjedde selve dagen hun forsvant. Ok, så Therese dro til besteforeldrene sine, som sagt bodde i samme blokk som Helia, venninna til Therese. Så Therese var hos besteforeldrene sine, og så etter hvert så banket hun på hos Helia. Og de var da i gang til å pakke til de skulle på innebadet, og skulle videre på besøk etter det.
Men Therese spurte om hun og Helia skulle finne på noe, eller leke sammen da. Og da sier Helia det at vi skal først på innebad og skal vi videre på besøk, men du kan veldig gjerne bli med hvis du vil det. Therese sier da, ok, greit, jeg skal inn og spørre. Hun går inn og spør, kommer tilbake og sier at ok, det går ikke. Helia sier da, ok, men da kan ikke vi finne på noe dessverre, da har ikke jeg tid til det. Ok, så den dagen her spiste også da Therese, lillesøsteren og moren middag hos besteforeldrene. Det blir sagt at de var hjemme ca. 17.30. For å beskrive litt hvordan Therese så ut den dagen, så hadde hun på seg rosa t-skjorte, blått olaskjørt, mokasiner og hestehale. Therese var innom den kiosken jeg nevnte tidligere 3 ganger etter at de kom hjem fra middagen. Den første gangen hun var innom kiosken, så var hun der med Jorunn, altså venninna til moren til Therese, og noen andre barn. Så datteren til Jorunn ville da ha is, så da sier hun ok, greit, men da skal de andre barna også få. Så gikk de til kiosken, og så kjøpte de is. Hun jenta som jobba i kiosken forklarte at hun kjenner Therese, og Therese var også innom kiosken 2 ganger etter den turen med Jorunn, men hun er veldig usikker på hvilken rekkefølge det skjedde. På en av handleturene så kjøpte Therese smågodt for 5 kroner. Keep in mind, 5 kroner nå er mye, mye, mye mindre enn 5 kroner på den tiden. Jeg vet ikke hva 5 kroner da vil tilsvare i våre kroner nå, holdt jeg på å si. Men det var i hvert fall 5 kroner var en del da. Da klokka slår 19.25 så begynte det å høljeregne på Fjell. Og kioskdama beskriver at Therese var innom kiosken en gang til. Denne gangen var hun innom og kjøpte ting for 39 kroner. Et uvanlig høyt beløp. Politiet spurte kioskdama litt nærmere i avhør. Ok, hvordan fikk hun med seg varene? Og sånne type ting, og da ble det forklart at det fikk hun i en hvit plastpose. Det som er litt mistenkelig her er at da Therese gikk ut av kiosken, så ble kioskdama med ut for å ta seg en røyk. Kioskdama forklarer at Therese ikke da tok den vanlige og enkleste veien, altså ned ved brua. Hun gikk heller ned trappene til parkeringsplassen på senteret, altså ned til det de kalte skumleveien. Politiet antar at det der var den siste handleturen, og de mener også at ingen kan si at de med sikkerhet har sett Therese etter det. Det var en som mente at han hadde sett Therese litt senere på kvelden. Det kommer jeg litt tilbake til senere. Senere på kvelden så var Jorunn hjemme i leiligheten sin. Plutselig ringte det på døra, og det var da moren til Therese. Moren henne spurte da om Therese var der. Hun finner henne ingen steder. Hun vet ikke hvor hun er. Ingenting. Jorunn forklarer da at nei, Therese er ikke her, men det kan hende hun har gått til en av klassevennene sine uten å gi beskjed. Men det sa Jorunn i et intervju at var veldig usannsynlig, med tanke på at Therese var en veldig, veldig pliktoppfyllende og på en måte ordentlig jente. Hun sa alltid fra hvor hun skulle. Inger-Lise, altså moren til Therese, stikker da til venninne til Therese, finner ut om hun er hos noen av de, fordi hun som sagt da ikke har fått beskjed om hvor Therese har stikket av henne. Etter en stund så kom Inger-Lise tilbake til Jorunn. Jorunn beskriver at hun var hysterisk, hun hylgråt, og alt var veldig sånn surrealistisk da. Inger-Lise sier da at hun har vært hos alle klassevenninnene, hun finner henne ingen steder, det er ingen som har sett hun, og hun har lett overalt. Ok, så i sånne blokker så er det jo sånn calling-system, sånn at du ringer på nede ved på en måte inngangen, og så kan du bli låst inn derfra og så opp til leiligheten, ikke sant? Så Jorunn kom ned til calling-greiene. Jorunn sier da med en gang at ok, Therese er såpass liten, jeg foreslår at vi ringer politiet med en gang. Mellom klokka 10 og halv 11 på kvelden så ble Jon Ottersen ringt, og bedt om å komme på jobb. Jon Ottersen, han jobbet i politidrammen. Han ble bedt om å da møte opp på Fjell, fordi der var det en liten jente som hadde forsvunnet og meldt savnet. Det tok ganske kjapp tid før politiet tilkalte hjelpemannskap i Røde Kors og Sivilforsvaret. Så de drev og lette rundt, og det var også veldig, veldig, veldig mange frivillige. Folk snakket sammen, folk prøvde å lete, og politiet prøvde å snakke med folk, samle opp informasjon allerede samme kveld, hva de hadde sett, hvor de hadde sett det, når det var, alt mulig sånn type ting. Utifra det så fikk de jo også på en måte vitner og folk de skulle ta til ordentlig vitneavhør da. Dagen etter så våknet Helia, som jeg snakket litt om tidligere, helt uten å vite noe som helst om at Therese var borte. Hun ringte da en nabovenninne, og de snakket litt sånt nå. Og så forteller nabovenninna, hei, har du hørt det som skjedde med Therese? Helia sier da, nei, hva skjer? Nabojenta beskriver at Therese har forsvunnet, de aner ikke hvor hun er. En ting som er veldig spesielt og snodig her er at
Det er kjempemange blokker på fjell. Det er ekstremt mange. Jeg har vært på fjell flere ganger selv. Det er veldig mange blokker, spesielt i det området det er snakk om her. Da politiet var på stedet, så hadde de telt verandaer. Og da hadde de kommet til 72 verandaer på den ene blokka, tror jeg. Og da er det jo i tillegg ekstremt mange flere vinduer, og i tillegg på veldig mange flere blokker. Det er da snakk om de som peker mot kiosken og gangveien, og så videre. Og det er jo da utallige mennesker som kan ha sett ned til Skumleveien, broa, alt sammen. Spørsmålet er da, hvordan er det ingen som har sett at hun ble borte? Hvordan er det da ingen som har sett at noen tok henne, at hun gikk inn et mistenksomt sted? Jeg skjønner liksom ikke helt den, det er veldig, veldig, veldig merkelig. Som jeg nevnte, så begynte politiet å samle inn informasjon om saken allerede samme kveld, og det er jo kjempebra at de var rett på sak med en gang, sånn at ok, nå skal vi finne ut av det her fort som F. En av politibetjentene som var tidlig inn i saken, det var Håkon Grøtland. I 1988 så var han 30 år gammel, og han var akkurat begynt å jobbe i kriminalavdelingen i politiet. Tidligere så hadde han på en måte bare jobbet med på en måte mindre narkotikasaker og sånne type ting, så han var veldig sånn ny i gamet da, når det kom til å løse sånne store krimsaker og sånn. Han hadde heller aldri blitt satt på sånne veldig store saker, så det her var jo helt nytt for han. Håkon Grøtland jobbet med den saken her med jevne mellomrom, helt til han gikk av med pensjon fra han da var 30 år. Så det var på en måte en ongoing greie frem til han gikk av med pensjon. Håkon Grøtland hadde faktisk fri den dagen Therese forsvant, men han bor ikke så langt unna fjell, så han sa at han har hørt, han hørte liksom fly og helikopter og sånne type ting, så han tenkte at ok, når jeg kommer på jobb nå i morgen, da skjer det noe, da får jeg et oppdrag, et eller annet. Nå har det skjedd noe. Jon Ottersen, som jeg nevnte i sted, han var fyren som satte i gang de aller første avhørene om Therese-saken. De første menneskene han avhørte, det var folk som bodde i samme blokk som Therese, i samme oppgang, og så videre, og så videre. Han ville vite hvem har sett hva og hvor. Det er helt sjukt, fordi Therese forsvant på en søndag. Hele både mandagen og tirsdagen gikk til leting, uten resultat. Ingen fant henne. Politiet forsto tidlig at det var noe kriminelt bak den saken her, så de tilkalte Kripos, og dermed ble saken en av Norges største og mest omfattende forsvinningssaker. Politiet gikk ut veldig tidlig til publikum og ba etter deres hjelp. Allerede første natta så ga de et sånt ark til drosjer og bensinstasjoner i Drammen. Da ble også Therese etterlyst på lokale radiokanaler og så videre. Politiet fikk masse tips, som de som oftest gjør når du går ut i media på den måten. Og det var en ekstremt stor jobb å på en måte sortere alt det her og sette det på en måte i rekkefølge og så videre. Håkon Grøtland forteller at det var en journalist i Drammens Tidende som hadde tatt sånn flyfoto over fjell, altså bydelen fjell. Håkon fikk da tak i et av de bildene, som han da fikk lagd sånn overhead transparent greie på, slik at han kunne tegne over på det bildet da. Han beskriver at han da tegnet inn mennesker, biler og sånne type ting med 5 minutters intervaller. Han brukte da også fargekoder, alt ettersom ting var identifisert eller ikke. Med den overhead transparent greia så kunne han da på hvert morgenmøte hvor alle etterforskerne var, vise hvordan bevegelsene så ut på, liksom på tavla da. Etter hvert som etterforskningen pågikk, så ble veldig mange av kjøretøyene og personene som en gang var ukjente, kjente. Politiet delte opp saken i på en måte flere prosjekter, flere små prosjekter. Det var totalt 81 store og små prosjekter, hvorav det ene kunne være for eksempel blokka Therese bodde i. Et av de viktigste prosjektene i saken handlet om den kiosken som Therese var innom flere ganger. Den lå på en måte inne på et sånt lite butikksenter eller whatever. Og som sagt fant da politiet ut etter hvert at Therese hadde vært innom den kiosken flere ganger i løpet av kvelden. Derfor spiller den kiosken en ganske sentral rolle, i hvert fall veien fra blokka til kiosken. Ok, så vi kan snakke litt om kiosken og hele den greia der. Politiet undersøkte kassaapparatet og fant den kassastrimmelen hvor det skal stå på en måte når folk har kjøpt ting og så videre. På den kassastrimmelen så var det ikke tidspunkter, noe som betyr at de ikke kunne på en måte ha et nøyaktig tidspunkt for når Therese var der. På en eller annen merkverdig måte, jeg klarte ikke å finne ut hvordan de gjorde det, men politiet klarte i hvert fall å spore opp kunden som var både før og etter Therese. Og ut fra det så fant de ut at, ok, Therese må ha vært her ca. 19.30 med bare maks et par-tre minutters
margin der da. Det kom også et vittne inn i saken noen dager etter forsvinningen. Vittnet som kom inn i saken, det var en ung mann. Han var soldat, han var stasjonert i Bardufoss, og han var også med på å lete etter Therese allerede samme kvelden som hun forsvant. Jeg nevnte jo det var veldig mange frivillige i saken, og han var en av de. Han her ville veldig gjerne hjelpe, og det var så tydelig for politiet også, ettersom at han var sånn der, jeg vil veldig gjerne hjelpe i den saken her. Vi må finne hun her, liksom. Som jeg nevnte, så var han soldaten her stasjonert i Bardufoss. 3 dager etter forsvinningen så dro han opp dit for å på en måte gjøre tjeneste da. Og etter hvert så kom han på at, hei, var det ikke henne her jeg så? Fordi han så en avis eller et oppslag, en sånn savnet plakat eller hva som helst. Så han kom på at han så henne, veldig, veldig sikker på at han så henne. Så han ringte moren sin, som fortsatt da bodde på Fjell, og hun igjen kontaktet politiet. Politiet fikk da på en måte høre en liten sånn kortversjon av, ok, hva er det dette her dreier seg om? Moren fortalte det som sønnen da hadde fortalt, at han var ganske sikker på at han så ditten og datten. Jeg kommer tilbake til det. Politiet tenkte da, ok, det her er en veldig, veldig interessant observasjon. Så det de gjorde da var at de skaffet han en flybillett, sånn at han kunne komme ned til Drammen på politiets regning, slik at de kunne få avhørt den fyren her da. Og så har vi på en måte observasjonen som den soldaten her beskriver. Som jeg nevnte, så var den siste handleturen til Therese ca. 19.30. Han soldaten her sier at han hadde vært på bingo, og at han var hjemme i blokka ca. 7:50. Altså da 20:12. Han mener at i oppgangen på det tidspunktet her, så han en liten jente snakke med en helt fremmed mann som han aldri hadde sett før. I det første avhøret som ble gjort av den soldaten her, så klarte han å bare beskrive at det skjedde, men han klarte ikke å gi noen videre beskrivelser, hvordan så de ut, hva snakket de om, og så videre. I et senere avhør så ble han bedt om å beskrive og fortelle om det han husker, og da kom det også frem flere detaljer om hva de snakket om, for eksempel. Soldaten beskriver at mannen var veldig pågående. Han ville ha med seg hun jenta her et eller annet sted. Den lille jenta hadde da svart at, ja, greit, jeg må spørre moren min først. Mannen hadde da vært veldig overtalende og sagt at, ja, men moren din vet jo hvor det er. Ungen hadde da svart at, nei, men jeg kan ikke. Og da sier mannen at, jo, det kan du. Moren din vet jo hvem du er med. Det ble antatt å være en veldig sånn overtalelsessituasjon. På samme måte som at han bare sånn her, jo, du kan jo det, og på en måte manipulerer henne til å tro at det her er greit. Soldaten beskriver også at han klarte å overhøre at mannen sier at hvis ikke vi drar nå, så rekker vi ikke, og så et eller annet. Det vi må huske litt på da, er at minner er veldig, veldig subjektivt. La oss bare tenke sånn da. Forrige søndag, du husker kanskje hva du gjorde, men husker du virkelig så detaljert hva du så, samtaler, helt spesifikke ting. Poenget mitt er at hjernen har en mekanisme som gjør at du klarer å på en måte manipulere minnene dine. Det vil si at i underbevisstheten, det her er ikke noe du trenger å på en måte legge merke til selv engang, men du kan da i underbevisstheten manipulere hjernen din til å tro at du husker noe helt, helt spesifikt. Hvis du tenker veldig mye på en situasjon, så forekommer det her veldig ofte at du hjernen blir manipulert til å tro at ok, det her skjedde. Og du kan til og med se for deg situasjonen at sånn skjedde det. Derfor så kan ikke politiet si helt sikkert om han her faktisk husker det, med tanke på at det kom såpass lenge etterpå. Hadde han faktisk husket det, så regner de med at det hadde vært med en gang. Det hadde kommet med en gang. I tillegg så er det jo ikke sikkert at man husker bedre over tid, selv om man kanskje tenker at man gjør det. Du kan manipulere minnene dine veldig mye i underbevisstheten uten å i det hele tatt være klar over det. I den saken her så er det veldig mye motsigende informasjon. Kioskdama hadde jo sagt at Therese handlet siste gangen der 19.30, og det kan også bevises ifølge kassaapparatet og sånne ting. Det er ingenting som er mulig å lyve om. Soldaten sier at han observerte hun 7:40 i oppgangen i blokka. Greia er at da har man 42 minutter imellom der hvor Therese har vært borte, og mange, mange andre barn har vært ute og lekt i mellomtiden. Ingen har da sett Therese. Hva skjedde i mellomtiden? Det er helt umulig at det der har skjedd. Det er veldig mye kan ha skjedd på 42 minutter, og greia til politiet tror at ok, det her er en hendelse. Han kan helt klart ha sett den hendelsen, men det kan umulig ha vært samme dagen som Therese forsvant. Det kan ikke ha vært etter den siste kioskturen. I den saken her så har du også flere veldig viktige vitner. For eksempel en jente som sto i en telefonkiosk rett ved blokka der hvor Therese bodde. Hun skal angivelig ha sett noe merkelig, blant annet en rød Volvo.
Altså en rød bil. Og hvis du vil høre mer om den saken her, litt sånn teorier og sånne ting, jeg kan forklare, fordi den saken her er gigastor. Så jeg tror definitivt at jeg skal lage en del 2 om det her. Men det her er på en måte litt mer sånn det basice, det her skjedde. Så har vi litt mer hva vitner forteller at de har sett etterpå. I neste video, hvis dere vil ha en del 2 av den saken her, som jeg regner egentlig med at dere vil ha, så skal jeg veldig gjerne forklare litt om hva moren tror skjedde. Fordi hun har til og med skrevet bok om den saken her, og veldig mye mer rundt det. Jeg håper virkelig at du likte den videoen her. Som sagt, skriv under om du vil ha en del 2. Jeg så forresten at under min forrige video i den serien her, så ble jeg spurt, ok, kan du ha faste opplastningsdager for den serien her? Og det har jeg tenkt veldig mye på. Jeg har tenkt fra start at det skal være fredager. Så fremover nå så kommer det til å komme en ny sak i den serien her hver eneste fredag. Jeg har også en spilleliste på kanalen, så hvis ikke du har sett de andre videoene, så kan du bare trykke på kanalen min og spillelister. Så ligger det en spilleliste der som heter noe sånn forsvinnings- og drapsaker. Jeg må også bare si det at hvis du har et eller annet kult navn jeg kan kalle den serien her, og ikke bare forsvinning/drapsaker, så let me know i kommentarene. Husk at det skal være på en fredag jeg laster opp. Jeg håper som sagt at du likte denne videoen her, og let me know hvis du vil ha flere sånne saker. Kom gjerne med forslag til forskjellige saker. Som sagt, forslag til navn på serien. Og utenom det så snakkes vi veldig, veldig snart med en helt ny video. Ha det bra!